Hva er det egentlig det her handler om? Jeg skulle ha kommet seilene sine til for lenge siden, og skulle ha stått og ventet i en blomst sommerkjol. Bare reist opp til da damer jo bare var det her igjen. Så bedre. Ja, det er helt opphjelpet. Hva er det med båten? Han er jo skamsjeft i verden. Pedersen, må du ta med den der firbente svulsten du har i banen og komme deg hjem. Ser jo som om Satan har satt inn trynet ditt med dekkbeis. Det er så svi han holder. Seile denne båten. Er du faen sinnssyk, da? Jeg har ikke sett henne på 30 år. Jeg vil ikke ligge med en slange i kuken når jeg ser henne igjen. Ja. Er Chris her? Jeg har ikke sett henne. Du kan si til henne at jeg har bestilt time. Han vet hva det gjelder. Det er det som etter, det hadde du ikke trodd.